Forbundet Kysten har nylig gitt ut en sangbok med 88 ramsalte sanger. Vi har utfordret Kyst og Fjords egen Ørjan Larsen til å prøve ut boka. Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende du seiler i skute. Kan hende du seiler tilfeldig som gjest. Kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et bånd som fast, der du frakter de kjøre last. Det er nok at det står der og brenner en trofast gammel venn. Har du fyr? Har du løkte langs din vei? Har du fyr? Et signal om riktig lei. En lampe som gløder i mørket og loser deg ut og frem. Som tar deg bort og hjemmefra. Men også